Så ikke det ser ut som det har vært på fylla. Ja, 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 jeg kommer, ja. Ja. 7, 8, 1, 2, og så gjør det. 7, 8, 1, 2. Men det er egentlig å bli litt hoppet da, og så blir det litt forover, hvis du maler bygelsen. 8, 1, 2, 3, og det er bedre, altså. Bare fra bygelsen, altså, til du tar opp armen. Til jeg tar opp benet? Armen. Armen. The world is waiting for me. Jeg er ferdig med enda en privattime, og i dag er det mandag. Så vil jeg bare svare på noen spørsmål om konkurransen. Konkurransen er to dager, det er både den 17. november og den 18. Den 17. så skal jeg danse freestyle, og den 18. så skal jeg danse noe som heter todans og slow. Det koster for billetter, jeg tror det koster 100 kroner eller noe sånt å se på. Hvem som helst kan komme og se på, det er på Sandbekhallen. For jeg begynner å bli mer og mer nervøs for konkurransen, fordi nå er den jo så nærme, nå er det bare to uker til. Så jeg prøver bare å tenke meg hva for noe mål jeg skal ha med konkurransen. Det er store sjanser for at jeg ikke kommer til å komme til finalen i det hele tatt. Da blir jeg selvfølgelig utrolig skuffet. Men hva er det som er viktigst for meg i det prosjektet her i det hele tatt da? Det er... For det første så kommer jeg til å være veldig fornøyd hvis jeg er utrolig fornøyd med min egen runde på konkurransen, eller min egen dans på konkurransen. Hvis jeg går derifra og føler at jeg kunne ha gjort bedre, så det tror jeg er da jeg kommer til å bli mest irritert. Passer på at jeg føler meg bra, spiser riktig. Nå har jeg fått låne to veldig fine drakter. Så jeg tror det viktigste for meg er bare at jeg er fornøyd med egen innsats, men selvfølgelig, jeg har så lyst til å komme til finalen, og det er det jeg skal prøve å
sikte meg mot, men jeg må fortsatt innstille meg på at det store muligheter for at jeg faktisk ikke gjør det. Og det jeg veldig redd for, hvordan jeg kommer til å reagere da. Så tror jeg at jeg kommer til å bli greit lei meg på bare gi alt. Nå det en time til treninga, og så jeg klar på trening på nytt. Living the dream, som man sier. Ja. Oi, helvete. Oi, unnskyld meg. Sakte ned. Nei, ikke noe dårlig. Vi ser rett frem, for ellers så dreper jeg dere. Å, Corny! Å, Meline! Se rett frem. Rett frem. Med hendene, da. Å, ja, du har hender også, ja. Armer, armer. Turi! Og henne, ja, se rett frem, og se rett frem, rett frem. Turi leder! Du går for fort. Det går for fort. Opp igjen, det her oppkjøringen da. Det en trapp som vi skal gå ned når vi kommer til finalen, så skal vi gå en trapp ned når vi blir ropt opp. Og så skal vi gå rødløperen ut på gulvet. Så var det vi gjorde nå til dem som lurte. Dere skal få se verdens første kvinne med armhevningsskrekk. Hun ser for seg at hvis hun tar en armhevning, så kommer hun til å få veldig store armer og enda bredere skuldre enn det hun har fra før. Og jeg vet at jeg trenger hjelp. Told you. Thank you.
look ugly. Noe som jeg ikke har fortalt dere enda, at til lørdag så skal jeg og to andre veninner av Martine danse med Martine på Skal vi danse. Ja. Så i dag så skal vi faktisk på parkettøvelser, det heter. Og vi skal på det studio der hvor det spilles inn. Og da, nå må dere stemme alle sammen. Og hvis jeg ser jævlig ut på TV, ikke si det. Lat som at jeg ser veldig bra ut, ellers blir jeg nervøs. Alle sammen, husk å stemme 5 til 26400. Tror jeg. Og bli med på Skal vi danse? Join me! Vær med, bli med! Er du med beden bak her? Ja. Oh my god. Det er så sykt. Det er så gøy. Wow. You're gonna look amazing. Det eneste er at den har sånn... Ser som en sånn... På riktig, riktig vei. Hæ? Dytter hva? I riktig vei, fordi det er også... Oi, oi, oi. Da har vi faktisk funnet ut hva vi skal ha på oss, og vi kommer til å se ut som et sirkus uten like, egentlig. Så det her tror jeg blir veldig bra. Og den som vi skal stemme på Skal vi danse er selvfølgelig Martine!